Velkommen. Vi skal nå se på noe som kalles for suksessive renteberegninger. Det betyr rett og slett at det er flere prosentvise endringer som kommer etter hverandre. Vi tar utgangspunktet i en oppgave hvor vi har en vare som til å begynne med kostet 500 kroner. Prisen blir så satt opp med 12%, og etter det så blir den satt ned med 20%. Vi skal finne den nye prisen. Og da kjenner vi til at hvis vi skal beregne den nye prisen, så tar vi den gamle prisen. Gammel pris. Og så ganger vi med vekstfaktoren. Og i dette tilfellet så er vekstfaktoren lik 1 pluss 0,12, altså 1,12 er vekstfaktoren. Og plussen er fordi vi har prosentvis økning. Da setter vi inn tallene. Den gamle prisen, det var 500 kroner. Vekstfaktoren, 1,12. Og hvis vi regner ut det, så får vi 560 kroner. Det er prisen etter at varen er satt opp med 12%. Men nå blir varen satt ned med 20%. Da må vi gjøre samme regnestykke en gang til. Nå må vi finne da ny pris enda en gang. Men denne gangen så er det ikke den gamle prisen 500 kroner, men den er 560 kroner. Og vekstfaktoren, jeg kan skrive den på siden her, den blir nå 1 minus, minus fordi varen blir satt ned, og den blir satt ned med 20%. 0,20 som er prosentfaktoren til 20%. Det blir da 0,80. Så vekstfaktoren vi skal gange med her er 0,80. Og hvis vi regner ut dette her, så får vi 448 kroner. Så en vare som koster 500 kroner til å begynne med, som først blir satt opp med 12%, og deretter ned med 20%, koster til slutt 448 kroner. Nå har vi tatt to separate utregninger. Hvis vi ser litt nøyere på 560 kroner, så er jo det egentlig den opprinnelige prisen, prisen vi startet med helt å begynne med, ganget med vekstfaktoren 1,12. Og dette er jo igjen ganget med 0,80. Hvis vi skal regne ut ny pris på en litt kjappere måte, så kan vi ta den gamle opprinnelige prisen på 500 kroner, og så gange med alle økningene og minkningene som perler på en snor bortetter, og vi får akkurat det samme svaret. Så dette er altså suksessive renteberegninger.